journal. Skal jeg ville og ville? Jeg har kjøpt meg en Robux. Og det er hele tiden Pet Sim. Så vi skal kjøpe sånn knulledokker. Det er ikke det, vi skal kjøpe litt sånn egg. Ja. Sånn, jeg elsker å kjøpe nye ting. Ja, helt enig. Sånn, dere ser frekse til starten alltid. Det gikk aldri. Det er bra. Jeg flyttet om din dragon. Nei. Jo, de... Ja, ikke en eksklusiv. Nei, ikke den eksklusiv. Jeg skjønner en hippomelden for... som ikke var for Sofie. Ok. Hva er det? Du må bruke greier. Hæ? Du kan ikke kjøpe det. Jo, jo, jeg kan kjøpe det. Men Lucky Porsche. Bare bruke den. Hva er det nå? Hva er det nå? Ja, banan. Ja, banan. Du bruker begge. Ultra Lucky og Super. De er litt gamle, så må prøve på nytt. Her er det. Jeg er Ultra og Super Lucky. Ja, bare se. Fortsett. Skal jeg kjøpe noe? Ja. Skal jeg? Ok, folkens. Skal jeg gjøre det? Jeg tenker ikke. Ok, skal jeg? Ok, nå gjør jeg. Det er en stor sak. Folkens, nå skjører jeg nå. Jeg ser. Du holder lukker øya. Ok, ja. Jeg kan ikke få noe dårlig. Nei. Jeg kan ikke få noe dårlig, ok? Jeg kan ikke få noe dårlig. Det gjør det ikke. Ja, den er helt dårlig. Du får noe dårlig. Få noe dårlig. Ja. Ja, du fikk den. Ja, det er mest. Odd! Det er spørsmålstegn. Skjønne på spørsmålstegnet. Den er like høy som den høyeste du bruker. Tror jeg. Jeg tror det er like høy som den høyeste du bruker, så du bare trykker Coop Best. Seriøst. Ok, folkens, håper det er litt i videoen. Ha det bra. Takk for meg. Fortsett en video. Det er...